Hei, jeg heter Anne-Grete Myhre. Jeg barnelege og har spesiell interesse for hormonsykdommer hos barn. I dag skal jeg prate om hormonforstyrrelse ved Charge syndrom. Og mitt viktigste budskap det at barn med Charge syndrom, når de nærmer seg pubertetsalder, så må de følges opp av en barnelege med interesse og kunnskap for pubertetsutvikling hos barn.